Velkommen til Tøyes time, og i dag har vi med oss ingen ringere enn Marianne Martinsen. Marianne, du har hatt mange ulike karrierer, du har ulike inkarnasjoner. Du er journalist, samfunnsøkonom, politiker var det en stund også. Ja, det har jeg sluttet med, men jeg var det. Skjønnlitterær forfatter og nå leder av Finans Norge. Nei, ikke leder av Finans Norge, men strategidirektør. Det er jo så godt som å styre sjappa da, på en måte, å legge strategiene. Men, ja. og du er jo godt kjent i Norge som en del av førsteelveren til Arbeiderpartiet. Det er vel sånn mange ble kjent med deg først. Mm. Men jeg tenkte at jeg ville starte med å snakke litt Janne, om romanen du har skrevet. For det første, er det en ny roman på vei? Ja, det er det. Men jeg bruker jo også litt tid på for eksempel jobb i Finans Norge. Så det er litt sånn hobbypreget, kvelds- og helgeskriving. Men det finnes et prosjekt, det lever. Forlaget venter på neste utkast, det har jeg tenkt å levere. Og så får vi se litt når den kommer. Men ja da, Har du samme greie som meg at forleggeren min ringer meg hele tiden? Jeg tar ikke telefonen lenger, for jeg er så dårlig som vittighet på manus. Jeg er ikke ferdig. Nei, jeg er ikke helt der, men nå har jeg veldig forståelsesfull redaktør. Ja. Så jeg tror at hun er litt redd for, egentlig, å mase for hardt at det skal gjøre at prosjektet dør, siden jeg har så mye annet å holde på med. Så jeg får bare liksom bøtter og spann med forståelse. Så jeg ga faktisk beskjed om sist at nå må du sette en frist, og så må du forvente at det kommer. For jeg trenger å føle det der milde presset. Men det må du ikke gjøre, det var det jeg gjorde, nemlig, for nå får jeg alt press. Og jeg satt i en frist, og så ble jeg ikke ferdig. Så får jeg dårlig samvittighet hver gang jeg ser navnet hans på telefonen. Ja, nettopp. For jeg ba henne om å sette frist til etter påske. Og det er jo urovekkende nært, faktisk. Wow, har dette prosjektet en arbeidstittel? Det har en arbeidstittel. Og den kan jeg godt si høyt. Det tror jeg ikke jeg har sagt noen, bortsett fra redaktøren. Men ja, det kan du si. Men det er bare en arbeidstittel. Jeg vet ikke om det blir sånn. Og jeg er ikke i stand til helt å forklare den ennå. Okay. Men arbeidstittelen er Trollefar. Trollefar? Mm. For nå må vi snakke litt, Janne, om selveiersjanger. Ja. Som vel kan kalles ditt litterære gjennombrudd. Ja, det er jo det eneste litterære jeg har prestert i hele mitt liv. Ja, men vi i Norge så er vi er jo ikke bortskjemte med intellektuelle politikere. Altså intellektuelle i den forstand at det er jo ikke så mange norske politikere som kunne skrevet en skjønnlitterær roman. Og kan vi snakke litt, Janne, om selveiersjanger? For jeg opplever vel at mottagelsen av den boken druknet litt i at alle journalister ville spørre hvor er Trond Giske, hvor er MeToo? Og så leste jeg boka, så skjønte jeg ikke helt hvor kommer det spørsmålet fra, på grunn av at hverken Trond Giske eller MeToo er noe... Trond Giske er ikke til stede, og MeToo er ikke en drivkraft i romanen. Mm. Dette er jo en bok om en jente, senere kvinne, som heter Tonje. Stemmer. Jeg ser at en del av anmelderne er opptatt av denne boken som en klassisk norsk klassereise-roman. Mm-hmm. Mm-hmm. Som det er skrevet veldig mange av. Men kan du fortelle oss litt, Janne, om det motivet? Hvem er Tonje, og hvor var hun, og hvor drar hun? Altså, Tonje som figur, hun har, altså jeg vil ikke si en klassisk arbeiderklassebakgrunn, det har hun ikke egentlig. Hun kommer fra noe litt sånn ansiktsløst. En mor som ikke gjør noe særlig. Ja, hun spiser piller. Ja, hun tar i hvert fall noen sånne hodepinnetabletter, som Tonje ikke får lov til å røre. De er for voksne. Akkurat hva de pillene er for noen ting, og hvor liksom, omfattende dette misbruket er, det går ikke boka så veldig inn i. Jeg vokste opp på Sørlandet, så jeg har en mistanke om at det er valium. Ja, det kan godt hende. Sorry, godt, unnskyld. Ja. Unnskyld til alle sørlendinger. Ja. Men det var viktig for meg å ikke gjøre Tonjes mor til en sånn tragisk figur, for det er hun ikke. Men et menneske som ikke, hva skal vi si, alltid har ressursene til å være den morsfiguren som Tonje burde ha. Mm. Så hun vokser opp og har med seg en form for bagasje som hun senere føler veldig på at hemmer henne da, i det som etter hvert blir hennes livsvei, for hun er smart, brillant egentlig. Og havner litt tilfeldig på meteorologisk institutt, og blir oseanograf.
gjør et ganske spektakulært forskningsgjennombrudd på et tidspunkt. Her kommer Russland inn i bildet. Dette var før invasjonen og alt mulig. Okay. Krim, da skal sies, men før invasjonen, så der lå jeg litt forutvunget tid. Hvis jeg kan si det, litt ubeskjedent. Men hun er skarp, sant? Og løftes opp fram i kraft av det, men føler aldri helt at hun klarer å snakke språket som forventes henne. Og da snakker vi ikke om den vitenskapelige lingoen, men mer kroppsspråk, holdning, det å ta seg til rett i et rom. Og det forsterkes til dels av at hun også gifter seg med en mann fra en typisk sånn her eplehage rundt Blindern. Men før hun gifter seg med han, så har hun en affære. Hun har en affære med en akademiker. Med sin foreleser og professor, ja. Ja, som jo hun velger, men opplever at hun blir sittende igjen med skammen over det hele. Ja, det der er jo en ganske klassisk historie, egentlig. Det er Tonje selv som drar seg inn i det der greiene der. Og det også var litt viktig for meg. Altså, hun er ikke noe offer i dette, egentlig. Hun oppsøker denne professoren på hans kontor. Hun etter å ha fått noen blikk og litt signaler og sånn, som hun velger å tolke som hun gjør, da. Og dette blir jo en litt usunn relasjon, for å si det forsiktig. Men som hun... Altså, i Tonjes hode, så er dette på vei til å bli noe ekte, et reelt forhold, og det var jo aldri meningen. Så ja, hun blir sittende igjen med skammen over det hele, men i retrospekt, altså med ganske mange års forsinkelse egentlig, for hun er ganske stolt, hun, på et eller annet absurd vis over denne relasjonen. Altså hun føler at hun føler seg attraktiv, hun får noen sånne sugemerker i nakken og går med håret opp i hestehalen for å vise dem frem, sant? Altså hun føler at hun har makt, egentlig. At det gjør henne til noe spesielt. Ja, altså hun er hun tar initiativ til samkvem. Hun får det med den mannen hun ønsker å ha samkvem med. Ja, hun har hørt helt siden hun var liten at hun er noe spesielt. Og det er noe som hun føler forpliktig veldig. Ja, ja. Det å være utvalgt. Men så triner hun inn i Oslo-borgerskapet. Hun gjør det. Hun gjør det. Og hun slites jo veldig mellom det der... ønske da, om å være en del av denne familien, bli akseptert, delta i disse middagssamtalene rundt bordet der på søndager, samtidig som hun jo også kjenner på en voksende forakt, sant? Som det blir vanskelig å stagge etter hvert. Og dette river og sliter igjen og gir litt sånn ymse, ufine utslag, som mannen hennes jo ikke skjønner noen ting av. Jørgen, som han heter, er egentlig en helt fin fyr, han altså, med de aller beste intensjonene, men han har ingen forutsetninger for å skjønne hva det er som rir Tonje, rett og slett. For det er det som jeg synes er interessant med denne romanen, er jo at ikke sant, i 1871 så holder Georg Brandes, den danske litteraturkritikeren, et foredrag ved universitetet i København, der han sier at det at litteraturen skal sette problemer under debatt. Han var lei av science fiction, han var lei av salongspill. Han ville at litteraturen skulle ta seg opp i seg en tendens i samfunnet, derfor kaller vi det tendenslitteratur. Og jeg synes det var veldig kult med din roman, på grunn av at i veldig mye av litteraturen i Norge, av tendenslitteraturen, tok en skarp sving og endte opp i virkelighetslitteraturen, som vi alle sammen kjenner til, med Knausgård og Hjortsøstrene og det hele. Mens med din roman så er vi tilbake slik jeg ser det, eller som leser. En vaskekte tendensroman. en vaskekte tendensroman. Og noen vil jo mene at det ikke er et kompliment. Det er jo et utskjelt begrep på mange måter, altså dette med tendensromanen. Men jeg har egentlig omfavnet det som konsept. Altså jeg hadde en slags kongstanke med det jeg skrev, som kanskje forsvant litt, eller drukna litt i det som ble romanen til slutt. Men jeg var veldig sånn høyt ravende i tanker om at jeg skulle lage en slags mikrospeiling da, av en større tendens som handler om hardere motsetninger på tvers av klasser, på tvers av kjønn, offentlige samtaler som kollapser, manglende tillit, ikke sant? Og dette ekteskapet skulle være et slags bilde på det.
Og det det I hvert fall ingen anmeldere som har fått med seg. Og kanskje ingen leser heller. Men det var der det startet da. Ja, nei, for, ja men da fikk jeg det med meg. For jeg ser jo I Tonje en Nora-skikkelse. Ja. Så det kanskje enkelte kjenner til Et dukkehjem. Som en... Jeg har hørt om det. Ja, ikke sant? Ibsens berømte skuespill. Som jo handler om en kvinne som bryter ut av et ekteskap hun ikke ønsker å være I. Men hun ikke... Hun ikke et ideelt menneske på noen som helst måte. På mange måter hun ekstremt selvsentrert og blind for konsekvensene hennes handlinger har for andre. Samtidig som at ektemannen hennes også en fyr som det vanskelig å like. Og det jo noe som vi ser i din roman også, at selv om Tonjes ektemann, hva heter han? Jørgen. Selv om Jørgen ikke... Du gjør ikke det å male han, gjør han til et monster som banker, bare som drikker seg full og banker henne, liksom for å gjøre det overtydelig på noen som helst. Hun ikke et offer I dette ekteskapet, hun har valgt dette ekteskapet, men hun ikke lykkelig I dette ekteskapet. Og det synes jeg veldig fint hvordan du beskriver at på en måte så synes hun å være på flukt bort fra sin mors verden. Jeg kommer fra en annen politisk demografi enn deg, så hun kommer jo fra trygdeklassen, ikke sant? Hun kommer fra... den ikke-arbeidende arbeiderklassen, som hun vel bortifra. Hun vil arbeide, hun vil... Samtidig som at erfaringen med det sosiale skiktet hun har peilet seg mot, gjør at hun får en helt ny identitet og forkjærlighet for nettopp sin egen mor og dette. Hun gjør det. Ja. Ja. Og Tonjes mor får jo en form for oppreisning, egentlig, mot slutten av boka, uten at jeg skal si alt for mye om det, I tilfelle noen... Skulle du få lyst til å lese den? Nei, vi anbefaler alle sammen å lese den, for jeg synes at dette en... Det jeg tok ut av boken var boken som tendensroman, og fikk meg til å tenke omkring disse tingene som veldig vanskelig å diskutere. Det egentlig bare litteraturen du kan diskutere noe ting som så sammensatt som relasjonen mellom kjønnene, for det gjør seg ikke til... Det ikke lett å komme til entydige konklusjoner, for det ikke slik at... mennene har skylda, eller kvinner har skylda. Av og til så kan det være nyttig bare å nøste I hvorfor har vi så himla høye skilsmisserater I dette landet? Ikke sant? Hvorfor det så mange forhold som ikke fungerer? Og det både struktur og individ på sett og vis. Og jeg skrev først et utkast hvor Tonje og Jørgen klarte seg. Gjorde du det? Ja, jeg gjorde det. Men det funket ikke. Altså det var ikke troverdig. Etter den reisen de hadde lagt ut på måten dette kollapsa på, de nå jo et slags lavpunkt. Altså, MeToo ingen drivkraft I denne romanen, og ordet MeToo heller ikke nevnt. Men Tonje har jo med seg noen erfaringer fra sin barndom. Ikke noen stygge, voldsomme overgrepshistorier, egentlig, men en nabo... Det var vel et ganske grassalt overgrep, egentlig, var det ikke det? Altså, en nabo denne som blotter seg litt, og ja, altså, det jo ikke pent på ingen måte. Men det ikke sånn at Tonje et barn som har blitt notorisk misbrukt opp gjennom barndommen, sant? Hun ikke et ødelagt menneske, hun ser ikke på seg selv som noe for I det hele tatt. Men dette en greie som hun har med seg. Og når det oppstår en slags altså kald MeToo-episode, da, hvis man vil bruke det begrepet i nærheten av Tonje. Altså dette har egentlig ikke noen ting med henne å gjøre, men med omgangskretsen til mannen hennes. Så velger Jørgen som jurist å ta på seg forsvarerrollen I dette. Det ikke noe som skal til noen rettsinstans, men han hjelper denne vennen med sitt offentlige forsvar. Og det blir for Tonje utrolig vanskelig, rett og slett, å forholde seg til. Da har de vært, hva skal vi si, en ganske bratt utforbakke en god stund, så de ikke på et godt sted når dette skjer. Men det at han velger å innta den posisjonen han gjør, for henne... så vanskelig å bære at det ender I et voldsomt utbrudd hvor han responderer på det ved å be henne om å oppsøke psykolog og så plasserer det på hennes mentale helse egentlig da. Da ble jeg sur, gitt. Ja, det ble ikke pent. Og fra det punktet så var det på en måte jeg klarte ikke å redde dem. Jeg prøvde.
Det moro å skrive, men så, for å vende tilbake til den virkelige verden, så det en gigantisk MeToo-sak under oppseiling. Du blir anklaget for å ha tatt stilling i dette, og sågar at du har vært en av initiativtagerne til dette. Og mens Arbeiderpartiet her ivrig opptatt med mannjevning i full offentlighet, så sier Marianne Martinsen, takk for meg. Jeg gjorde det. Hvorfor gikk du ut av politikken? For du var jo en del av førsteelveren, og det jeg tror at for enkelte her i salen så spør man seg, hvordan kan en person som har investert så mye i politikken og som har nådd opp til førsteelveren og som kan forutsigbart forvente å få en taburett hvis, hvis partiet kommer i regjering, hvorfor ville du ut av politikken? Du var fremdeles ung, fremdeles skarp, fremdeles, det var jo ikke det faglige du skortet på. Jeg hadde ikke blitt for gammel i hvert fall, hvis det var det du... Men du skjønner hva jeg mener, for det enkelte som bare går tom de klarer ikke å følge med lenger, liksom. Men det, du var jo ikke den kategorien. Neida, det var jeg ikke. Og dette, altså, dette er ikke noen hemmelighet, at det oppgjøret der bidro til at jeg til slutt valgte å si at dette blir jeg ikke med på lenger. Og for min del så handlet det rett og slett om den posisjonen som jeg... ble plassert i, vil jeg si. Ikke som jeg tok, men som jeg ble plassert i. Og det er ingen skyld, egentlig. Det var nok litt tilfeldigheter som gjorde at det ble sånn. Men den kombinasjonen av at jeg først hadde hatt en ganske sånn åpen offentlig konflikt med Trond Giske, knyttet til fordeling av posisjoner og sånn. Og så kom MeToo-opprullingen ganske rett i kjølvannet av det. Ja. Det gjorde jo at det der maktkamp-narrativet ble veldig knyttet til meg egentlig, personlig. Og hvor jeg følte at jeg fikk status som en form for mistenkt, altså som et menneske som nærmest hadde egenhendig satt i gang som en slags hevn, eller for å sikre min egen posisjon, eller ja, noe i den retningen. Og det gjorde jo at det ble veldig vanskelig for meg å ytre noen ting. Fordi alt jeg sa ble plassert inn i det maktkamp-narrativet. Så fra å være et veldig, veldig aktivt medlem av stortingsgruppa mi, så ble jeg egentlig nesten helt haus. Vanskelig å forestille seg. Ja. jo, men det var, altså, det var bare ikke rom for meg til, til å mene og si noe. Og det følte jeg etter hvert ble såpass håpløst at da tenkte jeg at nå må jeg finne et annet sted å være, en annen plattform. Nå vet jeg om du ønsker å svare, men jeg må spørre på vegne av alle oss her. Hva fanken var det som skjedde med Arbeiderpartiet? Det synes å være et parti som er i endeløs indre strid i full offentlighet. Og Arbeiderpartiet pleide ikke man pleide å ta sånt på bakrommet før. Mens nå skjer skittentøyvasken i full offentlighet hver bidig gang, og så virker det som at man ikke blir ferdig med saker. Hva er det som skjedde? Det er et veldig godt spørsmål. Jeg tror kanskje forklaringen er å finne i sånne gamle seilskuteromaner, som jeg ikke har lest fryktelig mye av, men jeg har Alexander Kielland og sånn. Jeg har snakket med eldre menn som har lest mye av de, og fortalt meg hva som skjer. Og det er at når du har liksom vind i seilene, og skuta går, og folk er opptatt med arbeidsoppgavene sine, og liksom få dette her til å funke, så skjer det aldri mytteri. Altså mytteriet skjer i det du mister framdriften. For øvrig, dette er jo tema i Jens Bjørneboes Haiene, nettopp det. Er det det? Ja. Den har jeg ikke lest, og det burde jeg da åpenbart gjøre. Og det er klart at hvis du først har et mannskap som begynner å gå løs på hverandre, så er det vanskelig å få den skuta opp i marsjfart igjen, altså. Jeg skjønner det, men hva skjedde med partidisciplinen? For det er jo noen ting som karakteriserer statsbærende partier. Ofte er at det er mindre, at man har en sterkere struktur og sørger for at vi går i samme retning, selv om du trenger ikke å like nabomannen, men vi har et felles prosjekt. Men det synes å være som at et eller annet har gått tapt der. Er det på grunn av at partiet har blitt mindre og blokkene trenges tettere på hverandre? Eller er det et nytt mannskap som ikke er bærer av den samme kulturen som tidligere har preget partiet?
jeg tror det kan være litt av begge deler. Mm. Og at dette egentlig var en tendens som lå der lenge, og som jeg ikke tror unik for Arbeiderpartiet, men som handler rett og slett om nye typer av politikere. At det å gå inn i et politisk parti med hele sitt engasjement ikke er like sterkt knyttet til klasse og identitet som det en gang var. Man velger det som en karrierevei mer. Og det kan man jo ha ulike meninger om, hvor sunt det er. Men jeg tror i hvert fall at det påvirker dynamikken i et parti, da. Mm. Og den der lojalitetsfølelsen på godt og vondt, vil jeg si. Fordi at en sånn der fullstendig kaderkultur er jo heller ikke bra. Nei, nei. Så liksom litt luft må du jo ha. Litt sånn, ja, drag gjennom vinduet. Men det der har vært en tendens lenge. Og så tror jeg nok... Og dette er en subjektiv oppfatning, men at den autoriteten da, som ligger i et parti, kanskje mistet litt legitimiteten sin gjennom det oppgjøret vi hadde. Det er interessant. Jeg tror at du sier ting som mange vil kjenne seg igjen i, men det svarer fortsatt ikke på hvorfor man ikke klarer å konkludere stridighetene, for det er jo det som virkelig tømmer Arbeiderpartiet for blod, er ikke det at man har et skarpt oppgjør mellom høyre-venstresiden og venstresiden, at man har en tøff fight over MeToo, hva er forskjellen på oversjekking, og hva er forskjellen på overgrep, fine debatter å ha, men det at man ikke klarer å bilegge det, hva er grunnen til det? Det kan jeg egentlig ikke svare på. Altså, jeg vet ærlig talt ikke hva som er årsaken til at dette stadig virveles opp og får ny energi. Noen ganger så lurer jeg litt på om noen har en egen interesse av det på en måte, eller at dette har pågått så lenge nå at det har satt seg mønster, at det nærmest har blitt en slags levevei eller en hobby å drive den type interne stridigheter da. Det er jo et spill du lærer deg på et vis, en måte å leve på, som blir normalisert over tid, kanskje, men jeg synes nå som utenforstående, for det har jeg overraskende fort blitt, at det er vanskelig å svare på hvorfor Arbeiderpartiet ikke klarer å legge disse tingene døde når det gjaldt kulturoppgjøret vi hadde. Så tenkte jeg på et tidspunkt at løsningen på dette for at partiet skal komme seg videre er at noen må gi seg, altså noen må rett og slett bare back ut, og det kan jeg godt gjøre, og det har jo mange gjort med meg. Men så ble det jo ikke stille av den grunn. De gjorde jo ikke det. Hvordan har livet etter politikken vært? For dette, du sier at overraskende kort tid for deg å bli en outsider som ser det hele uten. Du er ikke lenger på innsiden. Og jeg antar at du heller ikke blir konsultert. Det er ikke sånn at statsministeren ringer deg og spør, har du noen gode råd? Jeg antar at det ikke er sånn. Nei, sånn er det ikke. Det var synd, men hva er det fine med å ikke være politiker lenger? Dette høres kanskje litt rart ut, men jeg føler på mange måter at jeg har fått tilbake friheten til å ytre meg som jeg vil. Oi. Og det er overraskende for meg at jeg kjenner på det så sterkt, fordi det som holder et parti gående, det som er drivstoff i det politiske systemet, er jo meningsbrytning, ikke sant? Nettopp. Men det som også følger med, det å få stadig mer ansvar, det å få stadig tyngre posisjoner, det å kunne uttale seg, representere hele partiet da, egentlig, det er jo at det rommet du har for å uttale deg blir smalere og smalere. Og det er egentlig veldig naturlig, i hvert fall i et så bredt parti som det Arbeiderpartiet er, hvor kompromissene er mange, og ofte ganske skjøre, at når du skal ut, ikke sant, og si et eller annet om en sak, hvor man endelig har klart å lande en posisjon, så altså, du har ikke mye å gå på før det blir bråk i en eller annen leir, sant? Ja, nå forklarer du hvorfor jeg aldri ble politiker. Jeg har aldri klart å gå i takt. Nei, nettopp. Og det der blir tyngre og tyngre jo høyere opp i systemet du kommer, fordi at stemmen din tillegges mer vekt. Og når du sitter i en posisjon hvor det du sier tas til inntekt for statsministerkandidaten, egentlig. Og det er helt riktig, for du snakker jo på vegne av statsministerkandidaten og hele partiet. Så må det være kjæresten forsiktig med hva du sier, for å ikke bringe partiet ut i et eller annet uføre. Da. Så det å liksom ta den der litt avslappet inngangen til en samtale,
hvor jeg ikke har bestemt meg på forhånd. Mm. Og hvor jeg ikke vet helt hvor jeg kommer til å lande. Hvor jeg kanskje ikke lander I det helt tatt. Og hvor jeg åpen for ulike argumenter. Og kan reflektere fritt. Og til og med kanskje framstå som en tenkende menneske på en god dag. Ja. Det synes jeg veldig deilig. Ja, men la oss følge den tanken på grunn av at det slik at den type kommunikasjonsrådgiver godkjente opplesing av teksten, det god politisk kommunikasjon? For jeg tror ikke at det det. Nei, jeg tror heller ikke at det det. Jeg tror folk blir ordentlig lei. Og dette jo også noe som jeg ikke har snakket veldig høyt om, men jeg har jo ikke hørt en episode av Politisk kvarter, eller Dagsnytt 18, eller sett debatten en eneste gang etter at jeg gikk ut av Stortinget. Jeg orker det bare ikke. Altså, det ikke en kommunikasjonsform som foregår, eller som fungerer overfor meg da, som nå et menig menneske. Så nei, jeg tror ikke at det funker. Jeg tror også at partiene til en viss grad ser det, og føler på det. Jeg tror ikke jeg den eneste politikeren som har sittet i en posisjon og representert i et radiostudio og følt på at nå høres jeg dum ut. Altså nå, men jeg har ikke rom for å i møte gå min samtalepartner. Ja, altså, jeg tenker jo som lytter, så jeg, når du kan høre når en politiker kommer på sporet, spørsmålet stilt, politikeren tar og gjør et par finter, og så kommer man seg på sporet. Dette og du kan høre at dette ting som Marianne har sagt minst 100 ganger før. Ja. Og det verre for meg enn for deg, vet du. Ja sikkert, for dette, jeg forestiller meg at du I ditt indre liv vandrer langs en strand, eller og liksom å tenke på noen ting annet, mens bare skravla går, for dette her bare å... Men det var også vanskelig for deg å være den personen? Ja, jeg synes det. Og I økende grad. Du kunne bare skru av når du ble lei av meg. Da. Så det var en fordel som du hadde. Men tilbake til spørsmålet ditt. Nei, jeg tror ikke det god kommunikasjon. Jeg tror folk blir lei av det. Jeg tror folk lengter etter mer reflekterte debatter. Hvor det rom for både tvil og lengre resonemanger. Men at, og nå kommer jeg til å høre et gammel ut, men at den nye medievirkeligheten har vanskeliggjort det. Altså at det så mye støy, at det kreves på mange måter av partiene at I større grad går I takt hvis et eller annet budskap skal ha mulighet til å, hva skal jeg si, trenge gjennom lydmuren I det hele tatt. I hvert fall så det en analyse da, som kommunikasjonsfolkene I partiene I stor grad har. Og det preger måten man innrette kommunikasjonen på. Men tilfredsstillende det ikke. Og jeg ble tidvis nesten helt sprø av det. At alt skulle inn på disse veldig korte formatene. Ja, for vi ser jo at du jo ikke den eneste av din generasjon som forlater politikken litt overraskende. Torbjørn Røe Isaksen en annen. Mm. Det et problem for norske demokrati, dette? Det noe veldig usjarmerende ved å sitte og antyde at min egen avgang på en måte et problem for demokrati I Norge. Jeg mente det ikke på den måten, men jeg ser at det ja. Samler du deg selv? Ja, nei, på ingen måte. Men jeg skjønner hvor du vil hen med spørsmålet. Og jeg skal prøve å svare litt nyansert på det, fordi at det så enkelt å si ja, dette et kjempestort problem. Du får helt andre typer politikere I denne nye medievirkeligheten, da, eller denne nye måten politikken fungerer på. Men jeg tror at det vi I stor grad får som et resultat av det her, en slags vridning. Eller hvis man ser for seg det politiske landskapet, da, ikke, altså hvor man ikke deler inn politikere basert på partitilhørighet, men mer sånn politisk legning, hvor du har ombudsmannen. Han ser fra Jan Bøhler, liksom, nett på bakken I Groruddalen, som det ene ytterpunktet, og Finn Lid som det andre ytterpunktet, samfunnsplanleggerrollen, ikke sant? Så det min påstand, kanskje, at den samfunnsplanleggerrollen, altså en politiker som har den type legning og orienterer seg I den retning, har dårligere kår nå enn det man hadde før. Sånn at du får en sterkere overvekt av denne ombudsmannsrollen, som jo en viktig rolle. Mm. Altså, dette noe jeg virkelig beundrer Jan Bøhler for. At han var jo I stand til å gå ut blant folk. Jeg aldri klart det, jeg. Gå ut og snakke med folk på butikken og lage politikk ut av det jeg hører. Gå tilbake til Stortinget og fremme forslag om delingsforbud I borettslag, da, fordi det et problem at det blir så tett bodd der. Ja, ja. Så
dritviktig, sant? Ja. Men når det der blir helt ubalansert, og du mister de som har en hang til å låse seg inne på kontoret og finne på de ti oljebud, for eksempel, så tror jeg at det, hva skal jeg si, måten politikk blir til på, svekkes av det. Jeg tror man trenger en balanse, da. Ja, for det med demokrati, for det liksom, det jo alle debatter som har vært, demokrati er truet, men liksom bare forklare hva jeg mener med demokrati er truet. Det jeg mener å se i en del land er at du får et ganske innadvendt politisk miljø, styrt av kommunikasjonsrådgivere, som utvikler en politisk kommunikasjon som ikke appellerer til velgerne i det hele tatt, og åpner opp hele spillerommet for populister og demagoger. Man bare gir for mye plass til en person som kan klare å si noen ting som treffer deg i hjertet. En venn av meg som skriver politiske taler for ministeret. Han bestreber, trodde at han skulle skrive gode politiske taler, gode kommuniserende politiske taler. Skal det holde sin tale på Romerike, så skal snakke litt om Romerike, litt om Romerikes historie, litt om løft, ikke sant? Første han bytte på er at minister i Norge føler seg ubekvemme med å referere til litteratur eller historie, fordi at de kan ingenting om historie, og de har ikke lest noen litteratur. Så det å komme med litterære referanser og sånne ting, det blir ubehagelig, for ministeren har ikke lest Ibsen, så det er en anti-intellektuell bit med det. Ja. Og så andre er at liksom, talen er skrevet, og den er god, og så kommer da først departementet, og så kommer kommunikasjonsrådgiverne, alle sammen gå gjennom dette, og det som kommer tilbake er en tale som er så nyansert at du kan få vondt av det, og som ikke kommuniserer i det hele tatt, og som deretter blir lest opp av en ganske robotaktig minister. Og hva fanken var vitsen med å dra til Romerike da, liksom? For da må du være ganske glad i Arbeiderpartiet, for at du skal liksom gi trampklapp for en sånn tale. For du må treffe deg på et eller annet måte, ikke sant? Ja. Ja, jeg skjønner veldig godt hva du sier, og selv om det bildet kanskje er noe karikert, det finnes jo politikere med noe mer appell, og som til og med av og til skriver tallene sine selv og sånn, og som evner å kommunisere med folk på et litt annet nivå, da, også det emosjonelle nivået, så er det nok langt på vei riktig at det er sånn hverdagen fungerer for en del ministre. Altså disse ferdigskrevne talepunktene, ferdigskrevne talene, man møter opp, leser opp, og så haster man videre til neste post på programmet. Og det er klart at det åpner opp et rom. Og denne ombudsmannen, da, som jeg respektfullt omtalte han som, vil jo på sitt verste tippe over til å bli en form for populist. På samme måte som denne samfunnsplanleggeren, som jeg også har stor respekt for, på sitt verste blir en sånn virkelighetsfjern skrivebordsteoretiker som overhodet ikke har noen forankring, da, med det folket vedkommende egentlig er satt til å tjene. For hvis vi ser på demokratier som kan minne vårt eget, for eksempel i Nederland, da, så ser du at de sosialdemokraterne klapper sammen. Det gjør også de konservative. Resultatet at man får veldig mange partier i parlamentet som klinger seg rundt 4%. Og hvor da en person som Thierry Baudet, som er en høyrepopulist, går opp til å bli det største partiet i landet på grunn av at han er forbannet god på YouTube. Han er litt frekk, han er litt vittig, han er hardt slående. Og har han vært på Kompani Lauritzen? Han har ikke vært på Kompani Lauritzen, og partiet klappet sammen etter at han ble tapet med å si en del sånn antisemittiske ting. Så jeg sier ikke at dette er en sånn seiershistorie, jeg bare sier at det demokratiske problemet blir at jeg synes det er veldig bra med populisme, men ikke for mye. Men betyr det at vi egentlig er litt enige? Nei. Akkurat det? Nei. Vi er nok litt enige om det, Marianne. Jo, men sånn, en dash populisme på en måte, for å appellere til folk, men at de populistiske løsningene kan jo aldri være de som faktisk gjennomføres. Nei, vi trenger statsbærende partier som tar seg opp tendensen i samfunnet. Jeg tror at populistene ofte er bedre på å ta opp. Jeg hadde aldri trodd at akkurat du og jeg skulle finne common ground. Men dette er jo litt annet poenget med denne podden, er også det å vise til ungdommen, for du og jeg, du er jo yngre enn meg, men vi er begge to voksne, og det er viktig at vi viser også til folk som er yngre at det er mulig for mennesker som kommer fra ulike meningsblokker, og som er rykende uenige om viktige ting, om at det går an å diskutere ting uten å være fientlig, og så av og til oppdager man at man kanskje er også enige om ting. Overraskende, så det er veldig fint at men du har forlatt politikken. Kommer du tilbake?
Nei, det tror jeg ikke at jeg gjør, altså. Det er klart man skal være forsiktig med å være helt kategorisk, fordi altså, livet mitt har tatt så mange svinger opp igjennom, at, at det å være bombastisk på hvor jeg om 20 år, det, det er bare dumt. Men jeg ser ingen vei for meg tilbake nå, og jeg ønsker meg ikke tilbake. Det er egentlig sånn at jo mer avstand jeg har fått, jo høyere har blitt den barrieren da, blitt. Nå, nå har jeg det veldig, veldig fint, men jeg har fått avstand til det. Og det betyr ikke at, at jeg tenker at det var en feil å bruke så mange år av mitt voksne liv i politikken. Det, det har på mange måter vært givende og morsomt. Jeg har lært masse, og, og masse vennskap som jeg fortsatt har, og i det hele tatt. Men... men det var nok ikke der jeg skulle ende opp. Mistet du troen på politikken? Det er et stort spørsmål. Og for å starte med å slå fast det åpenbare, jeg mistet jo ikke troen på det politiske systemet som sådan. Jeg mistet ikke troen på demokratiet. Men det jeg nok mistet troen på i den spesifikke situasjonen som jeg stod i, det var min egen påvirkningskraft, at, at jeg kan gjøre noen ting her. Og da ble det for meg da, som er utdannet økonom, en ren sånn kost-nytte-vurdering. Hvor mye skal jeg legge inn i dette nå, når jeg egentlig ikke har noen tro på at det jeg gjør kommer til å ha noen effekt? Ja, for dette er et så utrolig viktig poeng, og det er så utrolig vanskelig å snakke om. Liksom, Max Weber snakker om hva han kaller rasjonalitetens jernbur, som er et bilde på individet som, står, som låses inne i et system som han selv har skapt, og som han står maktesløs ovenfor. Og det er noe som jeg hører fra, fra venner i ulike politiske partier, er når du da endelig har gjort allting riktig, og til slutt så har du fått alle tillitsverden, og til slutt så sitter du ved, ved kongens bord og oppdager at du fremdeles er relativt maktesløs, til, kanskje til og med mer maktesløs enn det du var da du ikke var så innflytelsesrik. Hva skjedde med systemet? Har vi blitt for glad i institusjoner og det institusjonaliserte? Er det ikke tilstrekkelig rom for den individuelle impuls og det individets intellekt og det liksom, at lederne får lede litt grann også? Jeg har jo en grunnleggende tro på institusjonene, da. Og der møtes vi kanskje ikke helt. Og synes egentlig at det er noe litt naturlig i at ditt eget personlige gjennomslag kanskje ikke oppleves som så sterkt når du får innflytelse i en institusjon, som en av mange. Men at, at gjennomslagskraften ligger i det institusjonelle. Og det var den overbevisningen som jeg gikk inn i politikken med. Men veldig ofte, når jeg nå holder foredrag om hvordan påvirker og sånn, som jeg driver med for ja, Redd Barna og den slags, så er det et poeng som jeg alltid har med, og som egentlig som jeg synes er litt sånn løfterikt. Og det er at det var kraften i det personlige engasjementet som overrasket meg mest som politiker. Altså det er kanskje den lærdommen som sitter aller hardest igjen hos meg, til tross for det jeg akkurat har sagt om min egen følelse av maktesløshet i denne spesifikke situasjonen, så er det opplevelsen av hva et enkelt menneske kan gjøre i det systemet hvis vedkommende bare bestemmer seg, som har gjort størst inntrykk. Ja, bare for å kvittere ut, også. Jeg tror også på institusjonene, jeg bare mener at Norge er fullstendig overinstitusjonalisert. Problemet er ikke institusjonene, det er bare at det er alt for mange av dem, og at krysspresset mellom institusjonene skaper for lite rom for politikken, og jeg ville si at vi ender opp med at de folkevalgte blir administrasjonens representanter overfor folket, og det var ment å være omvendt. Dere var ment å være våre representanter overfor administrasjonen, som skulle i administrasjonen, statsadministrasjonen retning. Men jeg synes å se stadig oftere at statsrådet, med mindre de er veldig erfarne, eller har veldig sterke personligheter, ender opp med å bli satt under administrasjon av sitt eget byråkrati, og blir sett paradert ut som et nesten som en gisselvideo der de leser opp talen de har fått av sin taleskriver med skjelvende stemme. Ja, nei, jeg skjønner hva du sier. Jeg har problematisert noe av det samme, men da har det vært maktbalansen mellom regjering og Stortinget jeg egentlig har vært opptatt av. Ja. At det folkevalgte leddet er svekka, etter min mening. Og så har jeg prøvd å diagnostisere og holde på å tenke rundt hva det kan skyldes. Og har landet på et resonemang som går omtrent som følger, og det er at en mer kompleks verden har gjort det informasjonsovertaket som det utøvende leddet
har så stort at det folkevalgte ledde uten noe særlig ressurser tilgjengelig egentlig blir satt sjakkmatt. Men hva med talentene? Fordi denne MeToo-saken, jeg skal ikke ha så veldig mye mening om det indre livet i Arbeiderpartiet, men det ser ut som at det som kunne ha vært en veldig sånn fin og nødvendig opprenskning i en ukultur som har vært i deler av partiet, virker som at det har avskrekket mange talenter fra å være i politikken, og det virker som at det er ikke bare Arbeiderpartiet som sliter litt med talenttilgangen, da. Altså da de folkene som både har viljen og evnen og utdannelsen og det hele som skal til for å fylle disse postene, det blir færre av dem. På 90-tallet så var det sånn, det var jo det Arbeiderpartiet var fryktet på grunn av at Arbeiderpartiet hadde bare et sånt, AUF var bare en sånn talentfabrikk som ingen andre partier kunne måle seg med. Mens er dette 22. juli, eller er det MeToo, eller er det bare det strukturelle i hvordan politikken som har utviklet seg, hvis du er enig med det at de aller skarpeste vil ikke bli politikere lenger? Igjen så tror jeg svaret er sammensatt. 22. juli er for Arbeiderpartiet en del av forklaringen. Altså den generasjonen som vi mistet store deler av den dagen, skulle jo vært i full vigør nå, egentlig. Mm. De skulle ha vært i 30 år og hatt posisjoner på Stortinget og kanskje i regjering også. Vi har jo to overlevende i regjering. Og det er på en måte, altså det skal vi ikke underslå hvilken effekt det egentlig har hatt. For talenttilfanget har aldri vært så stort at du ikke merker, altså at et sånt bortfall ikke ville vært merkbart, uansett når det hadde skjedd. Og det er en sånn ting som partiet kvier seg for å snakke høyt om, men det er en veldig levende del av partiets indre liv. Det er det fortsatt. Jeg er også heldig at jeg sitter i Nobelkomiteen sammen med din partifelle Jørgen Frydnes Vatne, som jo leder Utøya-senteret. Mm. Og en av de tingene, så jeg har jo fått sett han holde mange foredrag om dette. Fantastisk mann for øvrig. Virkelig en fantastisk veldig mann. Ja. Og det som, det, for jeg tror at de fleste kan forstå den biten, om at, at man mister, En generasjon av AUF-ere blir myrdet, naturligvis. Men det virker også som at 22. juli har blitt et verkesår også i partiet. Det har blitt noen ting man alltid tenker på, men ikke kan snakke om, på grunn av at det er for sårt, og det er for vanskelig, og det løfter opp en del mange vonde debatter med mennesker du absolutt ikke ønsker å være i en opphetet debatt med, mennesker som har mistet barna sine, ikke sant? Hvordan opplever du, for dette er jo ditt hjemmeområde, du kommer fra Jevnaker. Var du på Utøya da du var ung? Ja, i sommer etter sommeren så var jeg der, mange år på rad. Og skulle egentlig ha vært her den dagen også, som voksen AUF-er på besøk for å høre på Gro Harlem Brundtland. Men vi var noen venninner med småbarn da, som vi hadde tenkt til å ta med oss, og så regnet det så innmari. Så vi tekstet på morgenen bare, dette driter vi, fordi de ungene kommer ikke til å kose seg, liksom. Takk og lov. Takk og lov. Så ja, dette var nært, dette var veldig tett på. Og jeg var jo på det tidspunktet fortsatt såpass ung, at jeg hadde jo mye personlig kontakt med AUF-erne. Så det er et sånt personlig traume nesten, vil jeg si, som jeg bærer med meg. Men jeg følte nok, som fryktelig mange andre, at den 10-årsmarkeringen ble et vendepunkt da, i debatten. Hvor det plutselig var lov å diskutere de politiske konsekvensene av 22. juli. Og det manglende oppgjøret egentlig etter 22. juli. Åh, å finne det manglende oppgjøret med hvem? Ja, ikke sant? Men hvem? Det er jo, la oss være ærlig, liksom, Anders Behring Breivik, SU generis. Det skal godt gjøres å finne. Har du lest manifestet hans? Nei, jeg orker ikke. Som idehistorisk så er dette bizarrt. På grunn av at han skjærer på tvers av så mange konfliktlinjer på høyresiden, at han ender opp med å være i en politisk demografi der det er bare han. For han er litt nazi, han er litt katolikk. Det er veldig mye rart der. Og det er også en del psykiatri, vil jeg tro. Det vil jeg også tro. Så, for det, jeg ser jo at Arbeiderpartiet på ulike tider har liksom, og statsministeren også har liksom har sagt, nå skal vi ta oppgjøret.
Men det har vært en blyballong hver gang. Det har ikke kommet noe oppgjør. For det virker jo også som at også, se, Arbeiderpartiet, det er jo en del anstendige mennesker der også som forstår at det å forsøke å dra det foran døra til for eksempel Fremskrittspartiet blir bare for drøyt da. Ja, og det tror jeg det veldig få som mener at man skulle ha gjort, egentlig. Ja. Altså, det et ytterliggående standpunkt, vil jeg si, å mene det. Og det et kjempegodt spørsmål, ikke sant? Mot hvem? I hvilken retning skulle det sinne egentlig rettes? Mm. Og det finnes ikke et veldig entydig svar på det heller. Men det problematiske har jo vært det manglende rommet for sinne. Og jeg skrev selv en tekst i Aftenposten i forbindelse med det 10-årsjubileet, hvor, nå husker jeg ikke helt mine egne formuleringer, kanskje var det ikke så briljant som jeg tenkte. Jeg glemmer hva jeg skrev helt siden selv også. Jo, men jeg sa noen ting om det. Altså, jeg prøvde vel egentlig å forklare overfor de overlevende som hele tiden har etterlyst resten av samfunnet stemmer i denne diskusjonen. Hvorfor det har blitt så stille fra oss. Og det handler om mange ting. For eksempel redselen for å ikle seg en offerrolle som overhovedet ikke er min. Ikke sant? At jeg skal på en måte snike køen eller stille meg opp sammen med de overlevende og gjøre denne historien til min. Jeg tror veldig mange har en sånn sterk aversjon mot det. Dette må de overlevende og de etterlatte selv få eie. Vi skal ikke tilrane oss en sånn rolle. Men så skrev jeg også at jeg tror også at en del av det handler om det du peker på her. Ikke sant? Jeg vil gjerne slutte meg til et rop om et oppgjør, men jeg vet ikke helt hvilken form det skal ta. Men der kommer jo du som forfatter inn, for vi startet med selveiersanger. Og det, liksom, for det, når jeg røpet arbeidstitelen min, Trollefar, så kan man jo kanskje tenke i denne retningen. Kult, for dette var der. Det var akkurat i den retningen jeg skulle ta spørsmålet, så det var veldig, veldig fint. Ja. Da jeg så deg presentere boka på Silkeskuddenes havn, så jeg satt i publikum, og så ble jeg litt sånn frustrert over at man hele tiden skulle styre deg inn i... Det var en antakelse om at du tilhørte en fløy i Arbeiderpartiet, anti-Giske-fløyen, jentefløyen, MeToo, liksom. Og så sitter du med boka di og sier... Jeg prøvde å kjempe imot, da. Ja, så du forsøker liksom... La meg lese, liksom. For boka er ikke en MeToo-bok. Det er også en MeToo-bok, men den er en svært... Det er nyanser der... som ikke er de der den enøyde, liksom, all men are bastards-type. Mens du får fram kompleksiteten i relasjonene mellom kjønnene, der heltinnen Tonje ikke er en heltinne, men hun er et menneske, som i likhet med Nora også tar, som kan være selvsentrert, selvmedlidende, og ta ordentlig dårlige livsvalg, men hun er ikke en dårlig person. Du har mye sympati med henne, og det er jo alltid... Da er man over i litteraturen. Sånne mennesker sånne kan man kommunisere gjennom litteraturen. Vanskelig i politisk diskurs å frembringe den type nyanser. Jeg tenkte jeg ville spørre deg litt mer om... Hva kom ut av disse MeToo-greiene? For det er litt sånn som Utøya. Jeg tror at dette er også et tegn i tiden, på sett og vis. Vi snakket om at Arbeiderpartiet ikke klarer å bli ferdig med debattene. Utøya har blitt en vanskelig sak, som på en svært norsk måte, nesten noen ting som forties. Alle vi tenker på det, vi lider med det. Det er et kollektivt traume, men det er vanskelig å snakke om. Hva kom ut av disse MeToo-greiene for meg? Nå skal jeg liksom si noe karikert, jeg er så god på det. Ja, kjempegod. Kjør i vei. Ok, greit. Ikke sant? En gang i tiden så var Arbeiderpartiet pro-sex. Arbeiderpartiet likte sex. Hør her, ikke sant? Det var en forståelse at Arbeiderpartiet var ikke et snerpete parti. Utøya var et sted hvor man dro for å snakke politikk og bolle. Men det var en del av, liksom, da NRK rapporterte fra Utøya, så var det jo veldig mye sånn, ja, Jens, har det vært mye romantikk, liksom, hvor mye spøker du? Har du vært på kjærlighetsstien? Hvor mange har du ligget med denne? Det var veldig... jeg bare sier at det var et positivt syn på sex. Det var ikke sånn at hvis to mennesker hadde sex, så måtte noen være offer.
Mens det synes meg... Og sånn er det nå. Nei, ok, greit. Ja, men her kommer det karikert at det synes på meg som at en del av det som kommer ut av MeToo er et veldig problematisk syn på kvinnelig seksualitet. Der kvinnene fratas makten over sin egen seksualitet og blir liksom støtt tilbake til sånne her korsettjomfruer som ikke tar initiativ til sex og som har lite glede av sex, og det er stort sett et overgrep. Og det er, ja, det, men det er jo sånn, det er, sex er en makthandling, så liksom sex har gått fra å være mer enn sånn der, sånn som delfiner har sex, liksom sånn der, har du sett det på sånn på Animal Planet, delfiner har sex, det er veldig sånn fint at det tar noen 2-3 sekunder, og så hopper de opp, liksom. Og det er kjempegøy helt til noen sier at delfiner er sånn masse voldtektsdyr, og du mener det er litt parallelt? Men det virker jo også som at ikke voldtekt, nå har vi ikke... Det er ikke det vi snakker om, men det virker som at delfinene synes jo at det er gøy, da. Og det er jo, sånn er det jo også litt med mennesker, mener jeg. Men jeg prøvde en gang å hoppe ut av en båt på Jamaica, fordi det var delfiner som hoppet rundt, og fikk beskjed av han som styrte den båten, sånn, no, det er rapist, don't do it. Og da hadde jeg faktisk akkurat svømt med alligatorer, etter hans anbefaling. Så... Sitter du her og sier det meg at delfiner voldtar kvinnefolk? Dette er jo en helt ny dimensjon av MeToo. Det sto han. Og dette har vi fortiet så lenge, liksom. Det er jo disse delfinene. Ja, men ok, greit. Ansvar og ansvarsfraskrivelse. Ja, nå fikk jeg det litt av sporet. Nei, men liksom, ansvar og ansvarsfraskrivelse. For liksom, denne Giske-saken som er en tøff greie i... Arbeiderpartiets kanskje sterkeste fylke. Og som ikke bare handler om Trond Giske. Sant? Det er ganske viktig å få sagt. Nei. Men om en mer generell ukultur. Ja, en generell ukultur. Og la oss ta Trond Giske ut av regnestykket. Ja, han er ikke til stede og kan ikke forsvare seg, så la oss ikke snakke så mye om Trond. Men hvordan ser du... for du skriver om dette i boka. Jeg synes det er sånn fint dette med det å ta ansvar for sin egen seksualitet. Mener du, hvordan ser du dette i forhold til MeToo-saken? For det jeg startet, det ble en veldig kronelig måte å stille spørsmålet på, men for meg så har det endt litt opp med at den rollen som enkelte kvinner ser på kvinnen som ansvarsfri, totalt ansvarsfri når det gjelder sex, at det er mannen som tar initiativ til sex, det er mannen som har skylden. Det var den Hilde Rød Larsen skrev en roman, der hun oppsøker en psykiater. Hun er helt åpen om det. Hun ønsker å ha sex med psykiater. Hun har sex med psykiater. Mye senere kommer hun fram til at hun ikke vil sitte igjen med skylda. Og det er litt rart for meg som vokste opp på 80-tallet, for det var aldri liksom noe sånn der kommunisert at noen måtte ha skylda etter at man hadde sex. Hvis begge to ville ha sex, så trengte man ikke å fordele skylda i etterkant. Eventuelt så måtte noen på Olavfjørklinikken, men det var noe litt annet, da. Hvordan ser du dette funker for kvinner? For det er en sånn gryende debatt, men i min lær, fra konservativ side, som ser på at dette her er noen ting som tar fra kvinner makt, denne MeToo-greia. Gjennom å søke, og det å være ansvarsfri gjør deg også maktesløs. Ja, et komplekst spørsmål, vil jeg si. Altså, for det første så har jeg har et klart inntrykk av at det fortsatt er mye glad sex i Arbeiderpartiet. Det var godt å høre. Bare basert på sånne kroppsservasjoner. Det avkreftes her at det ikke er glaseks i Arbeiderpartiet. Det er fremdeles glaseks i Arbeiderpartiet. Det er fremdeles mye glaseks her, Henrik, i Arbeiderpartiet. Høre, det kommer barn ut av det og alt, og det er mye frid og gammel sånn sett. Når det gjelder selve MeToo-oppgjøret i partiet, så mener jeg at det var helt nødvendig, fordi det hadde utviklet seg en kultur over tid, som jeg ikke skal gå langt inn i å beskrive liksom, detaljene i, men hvor det hadde blitt strukturelt, da, for å bruke et ord som kanskje trigger deg litt. Mm-hmm. Ja. jeg kjenner at nakkehårene reiser seg, men fortsatt å snakke. Jeg sa det med vilje. hvor jeg var en del av et AUF, hvor vi... visste godt om de der mennene som man skulle passe seg litt for. Og hvor det aldri på noe tidspunkt
falt oss inn å plassere ansvar for det der hvor det hørte hjemme. Vi sa aldri fra til noen voksne, det burde vi jo pokke meg ha gjort, ikke sant? Mm. Så utviklet vi heller en kultur hvor vi advarte hverandre, passet på hverandre, og fortsatt, altså vi fortsatte jo å henge med disse mennene, for det var jo på mange måter veien til innpass, sant? Så du mener at disse mennene stod som slags dørvoktere? Ja, slags portvoktere til innflytelse, ja. Og da var det viktig å være i alle fall litt flørtete? Altså, jeg var ikke helt der. Jeg kunne ikke helt forestille meg at du ville vært der, nei. Nei, men det å være til stede, ikke sant? Når disse ølene ble drukket, det å delta på årsmøtefesten, det å liksom være en del av det sosiale livet i partiet, var helt nødvendig for å kunne ha innflytelse. Og det tror jeg ikke er så rart. Eller så mystisk, eller egentlig heller veldig feil. Mm. Men den kulturen som utviklet seg med voksne mennesker i skjønn forening, med det som nesten bare var barn, og mye alkohol og sånn, det ble ikke bra. Altså, det ble en veldig normalisering av det å se på yngre jenter som hva skal jeg si, tilgjengelig vare. Mm. Og man utviklet en sånn beskyttelseskultur blant jentene, det var jeg også en del av, uten at vi egentlig forsto hva vi var med på. Og det er noe sånn veldig rart med å tenke på nå, at vi i løpet av den samme årsmøtehelgen stemte for å gi disse mennene posisjoner. Det var vi med på. Så det var et nødvendig oppgjør å ta. Men det jeg har tenkt ganske mye på i kjølvannet av det her, er hvordan samfunnet på sett og vis krever at du skal innta en offerrolle for å få gjennomslag og for å bli trodd. Ikke sant? Det holder ikke å si at det går bra med meg. Dette, altså, jeg er ikke et offer i dette. Jeg er et oppgående sterkt menneske. Men denne type kultur, denne type oppførsel, må vi rydde opp i. Det greiene her kan vi ikke ha. Ja, for det var det Anniken Wittgen forsøker å gjøre det på akkurat den måten. Hun hadde jo et utspill der det sa at hun veldig sånn, sa at det er en kultur der du må danse med visse menn, liksom. Ja, det er veldig mange år siden. Det er veldig mange år siden. Men hun forsøkte jo å ta det fra den. At det er, jeg er ikke et offer. Jeg bare mener at her er det en del av partiets kultur som vi må se på. Og så ble hun jo sablet ned av Torbjørn Berntsen med en gang. Ja, ja, ja. Det var jo ganske ufint. Ja. Ja. Og for den som ikke husker det, så sa vel Torbjørn Berntsen noe sånt som at den må ha vært jævlig full, den som har tvinget seg til å danse med Anniken. Ja, ikke sant? Ja. Som var veldig, også en forbannet utrivelig ting å si. Veldig charmerende opplegg. Men for å prøve å dra meg inn i resonemanget mitt igjen da, så har jeg lurt på om det er sånn at du enten må velge å være det der klassiske offeret, ikke sant? Som gråter og er preget og er svak og som en eller annen som ridder i hvit rustning kan komme og redde og føle at han beskytter fra denne slemme mannen eller og det du oppnår gjennom det er jo en slags sånn personlig anerkjennelse da, for ditt traume og du opplever å bli trodd eller du kan velge å innta en annen type rolle hvor du ikke er offer, men krever denne formen for opprydding, men hvor du da risikerer å bli et plagsomt element først og fremst, ikke sant? For da oppfyller du oppfyller ikke kravene til å være et legitimt offer. Vi har jo alltid hatt det sånn i seksuelle trakasseringssaker og også mer alvorlige voldtektssaker og sånn, at et offer blir møtt med at kjørtet var for kort og du var for full og du lo for høyt og du var med på det og i det hele tatt, til og med hatt sex før, så ærlig talt liksom, hvor ille kan dette ha vært? Og nå med MeToo så er det min opplevelse at man har fått et tilleggselement der. Du har en politisk agenda. Det er topp. Du skal oppnå noe med dette, så du kan ikke være offer. Det, og det er jo noen ting som har gjort dette her sånn vrient. Jeg synes det var hva gjorde det med deg som politiker? For jeg ble jo kjent med deg, eller i den grad jeg er kjent med deg. Men jeg ble jo kjent med deg etter at du forlot politikken, og ble sånn overrasket over at i det MeToo, så fremstod du som kald, distansert, liksom,
at du stilte i liksom i full rustning, mimikkløs, liksom veldig kommuniserte at jeg et menneske, jeg hverken kvinne eller mann. Det liksom veldig at du var ganske tydelig på det, og så jeg opplevde deg som å være et varmt menneske. Hvordan er det en del av det at du valgte å gå ut av det, at du kan få lov til å være mer bare deg selv? Det i hvert fall en konsekvens av det. Ja. Som jeg synes befriende. For nå skal vi ta oss og gå inn for landing. Vi har hørt du skal skrive en bok, vi har fått hørt en arbeidstittel. Ja. Vi kan jo ta et skup helt på slutten, for du har tenkt å kanskje begynne å flytte på deg. Ja, Gud, skal vi snakke om det? Det er en langsiktig plan. Jeg kommer nok på sikt til å bli vestlending, altså. Vestlending? Ja. Så fantastisk. Ja, vi får se hvordan denne planen utspiller seg, men mannen min og jeg har gått til anskaffelse av et nedlagt fiskebruk på Bømlo. På Bømlo? Ja. Fantastisk. På Bømlo. Så vi får se hva livet bringer, men at vi over tid ender opp der, og at det kanskje er fiskebonde og forfatter jeg blir til slutt, det kan hende. Det blir stor litteratur ut av sånt. Ja, vi får se. Marianne Martinsen, det har vært en glede å ha deg her på Tøyes time. Jeg tror at jeg taler på vegne av alle her i publikum om at det har vært veldig givende. Stor runde med applaus for Marianne Martinsen.